Hei alle sammen, og velkommen til dag nummer 20. Vi skal som vanlig åpne julekalenderen vår, men vi skal også endelig fikse neglene våre i dag. Nå har jeg hatt disse her ganske lenge, og selv om jeg elsker de, designet var så kult, synes jeg, så er det på tide med noe holiday themed. Så det gleder jeg meg kjempemasse til. Og i tillegg så skal jeg endelig få fikse en pedikyr, fordi det trenger jeg desperat nå. Men nå åpner vi luke nummer 20. Og den finner vi rett her. I alle taker er det to øredobber. Vi får lese bakpå. Nipple clamps. Pinching pleasure. Okay. These beautifully designed clamps not only offer arousing nipple stimulation, but can also elegantly decorate the body. The clamps can be used on other body parts as well, like the labia. The pressure of the clamps is easily adjustable for comfortable and safe use. Så dette er brystklemmer. Altså, nå skjønner jeg at de mest sannsynlig skal sitte den andre veien, men jeg har ikke tenkt å flashe kamera. Dette var en interessant gave. Aldri testet noe sånt noe før, men en gang må jeg være den første. Men nå skal vi stikke og fikse neglene våre! Da er vi i neglesalongen, og vi skal lage noe skikkelig kult i dag. Ja. Det ser vi, vet du. Hei! Nå ditcher vi jula, så går vi rett på nyttår. Det er utrolig. Det er neglene ferdig. Jeg er superfornøyd. Jeg tenker det er 4 dager igjen til jul, så vi ditcher julenegler og går rett for nyttårsnegler. For det kan vi kose oss med i hele januar. Da skal vi hjem og redigere video. Da var vi hjemme igjen. Neglene er ferdig. Jeg freaking elsker de. Her har vi gullglitter. Vi har svart med glitter. Vi har en klokke, og her sånn har vi en blanding av gull og sølv i klokka. Her sånn så har vi en sølvaktig gull, det er ikke den samme som det her. Med 2022 på, selvfølgelig. Og så har vi basic gull som vi har på den. Nå skal jeg sette meg ned, spise litt og redigere den videoen du ser på nå. Og så ser vi hva vi finner på i morgen. Jeg skal definitivt ha en pedikyr i morgen, for det ble det ikke tid til i dag. Men perfeksjon tar tid. Og husk, hvis du likte denne videoen, gi meg en tommel opp, abonner gratis på kanalen min, klikk på bjelle-ikonet, så får du beskjed hver gang jeg poster en ny video. Det vil ikke du glippe av. Kommenter igjen under, har du brystklemmer? Eller, hvordan liker du å fikse neglene dine? Det vil jeg gjerne høre mer om. Jeg er Freda Camilla Johansen, og dette er Fredagsvlogmas 2021. Vi ses i morgen, for nå er det 4 dager igjen til jul.